Yo! Hallå! Hello! Det vi liker best med Bergen er jo selvfølgelig den vakre byen som vi kommer fra. Og? Generell infrastruktur. Bybanen, fan, legendarisk. Fløibanen, Ulriksbanen, alle banene i Bergen, vi liker de. En perfekt festivaldag, egentlig som alle andre dager. Bare våkne opp og kos deg. Goss deg til du dør. Tips. Alle de folkene som kommer og ser oss spille, de inspirerer meg til å gjøre en bedre jobb og ha det koselig. Og Nilas, har du noe du vil legge til? Jeg gleder meg til å spille. Vi gleder oss til å spille. Bybanen, fan, legendarisk.